Det er vel lov å si at jeg er enig. Det er kvalmt at Trude Drevland får en sjuer av Tore Pettersson. Det må være lov å si at folk kan glede seg til trestegkonkurransen. Da er det en i studio her som var veldig søt. Meget søt. Jeg er ikke den beste golfspilleren, det må være lov å si. Det må være lov å si at den der Ramadan Børge Akerø, det er kanskje beste vitsen jeg har hørt. Jeg bor hjemme, og jeg er mellom boliger, hvis jeg er lov å si. Eller det er lov å si. Du sier dem alle. Ja.